Petroleumstilsynet er et statlig tilsynsorgan. Vårt ansvar er å håndheve og utvikle regelverket, og forsikre oss om at norsk olje- og gassindustri holder et høyt nivå for helse, miljø og sikkerhet. Det er aktørene selv som har ansvaret for å drive forsvarlig. Vi prioriterer å følge opp de aktivitetene hvor risikoen og utfordringene innen sikkerhet og arbeidsmiljø er størst. Vi vurderer først og fremst selskapenes egne systemer for å styre virksomheten. I Norge legger vi stor vekt på dialog mellom partene i virksomheten. Og derfor har vi flere viktige fora for trepartssamarbeid. En stor ulykke er det verst tenkelige scenariet. Petroleumstilsynet følger opp hvordan ledelsen i selskapene styrer risiko. Barrierer er tiltak som skal hindre at hendelser skjer og utvikler seg. Effektive og robuste barrierer skal til enhver tid avverge hendelser og ulykker. Regelverket fastsetter hvilket sikkerhetsnivå selskapene skal oppnå, ikke hva de i detalj skal gjøre for å innfri kravene. Petroleumstilsynet samarbeider med både arbeidsgiverne og arbeidstakerne om å utvikle gode normer og standarder. Industrien skal bygge en sikkerhet i alle faser av virksomheten. Vår rolle er å se til at selskapene opererer på en forsvarlig måte og unngår utslipp som kan skade miljøet. Vi overvåker kontinuerlig hvordan risikonivået i næringen utvikler seg. Ingen skal bli syke, skadet eller miste livet i petroleumsindustrien. Petroleumstilsynet følger opp hvordan industrien forutser og forhindrer alle typer farlige situasjoner. Teknologien er i stadig utvikling. For eksempel vil mange operasjoner på sokkelen i fremtiden kunne fjernstyres fra land. Nye informasjonsløsninger må ikke skape ny risiko, men bidra til bedre HMS. Beredskap skal forhindre eller begrense konsekvenser av ulykker. Vi følger opp at selskapene har beredskap for å håndtere alle tenkelige situasjoner i all slags vær. Produksjon av norsk olje og gass foregår døgnet rundt, hele året, og involverer flere tusen mennesker. I videste forstand handler alt vårt arbeid om å følge opp at næringen jobber målrettet for å hindre at noen blir skadet eller mister livet, at det ikke skjer miljøutslipp, eller at materielle verdier går tapt. God HMS-styring er en forutsetning for verdiskapning og sikker forsyning. Petroleumstilsynet vil alltid være en pådriver for at norsk petroleumsvirksomhet skal være verdensledende på helse, miljø og sikkerhet. Petroleumstilsynet. Tydelig, uavhengig, slagkraftig.